litt om ligninger. Her har vi vektskål der det henger 5 på den ene siden og 5 på den andre siden. Det vil si at vi har 5 er lik 5. Og det er jo et rett svar. Dersom tallene på begge sider av vektstanga eller likhetstegnet ikke er like, har vi 5 her og 3 her, så vil vektstanga ikke stå beint, og 3 er ikke lik 5. Dette handler om å løse en ligning, og det at vi har kanskje en ukjent verdi. For eksempel 3 pluss x er lik 5. Nå har jeg tidligere sagt at jeg liker best å ha likhetstegnet under hverandre hele veien. Sånn at hvis jeg tar 3 minus 3 pluss x er lik 5 minus 3. Da har jeg brukt minus 3 på venstre side og minus 3 på høyre side. Eller vi sier det at det tretallet går over og bytter fortegn. Men det som skjer, det er det at vi trekker fra minus 3 på begge sider her. Så vi står igjen med 3 minus 3. Det er 0. Og dermed så står x igjen. 5 minus 3. Og da får vi at x er lik 2. Og det kan vi sette prøve på med å se at venstre side av likhetstegnet, der har vi 3 pluss x. Høyre side av likhetstegnet, der har vi 5. Setter vi inn verdien vi har funnet for x, som er 2. 3 pluss 2. Og 3 pluss 2, det er 5. 5 er lik 5. Dermed har vi bevist at ligningen er rett. Har vi for eksempel en ligning der 2x er lik 9. Vi har en loddrett vektstang som viser at vi skal finne ut at 2x er lik 9. Hvilken verdi kan x ha i dette tilfellet? Husk nå på at 2x er det samme som 2 ganger x er lik 9. Og det man gjør her, vi deler på 2. Da må vi gjøre det på begge sider av likhetstegnen. Igjen, det som jeg gjør på den ene siden av likhetstegnet, kan jeg gjøre på den andre siden av likhetstegnet. Akkurat som jeg vil. Men jeg deler på 2 her fordi at 2 delt på 2, det er 1. Altså 1x som er x. X er lik 9 todeler. Så kan vi gjøre det om til et desimaltall. 9 delt på 2 er lik 4,5. X er lik 4,5. Sette prøve på det. Venstre side. Høyre side. 2x her og 9 her. 2 ganger 4,5. 2 ganger 4,5, det er altså 4,5 ganger pluss 4,5 som er 9. 9 er lik 9. Jeg har bevist at vi har et rett svar på ligningen min.